mitt beste seteminne, det må være når jeg møtte han her, og han her i duden her, i går. Du har skadet av kjærligheten. Ja, kjærligheten er størst. Peace out. Yo, yo, yo. Yeah! Hva er det som skjer i dag da? Nei, det begynner. Hva er det som begynner? Tete begynner det nå da. Etter det jeg har fått med meg i hvert fall. Bjørk er verdens beste by. Greta, hva prøver dere mest til? Showmanes. Workshop. Workshop da. Det er mye rart, det er mye morsomt, og det er mye bra. Mye som treffer hjertet på, og mye som er veldig sant. Og så sto jeg utenfor bak den barrieren da, og så når vi åpnet den så løp jeg som målet, og så klarte jeg å være første mål inn. Det var sykt god stemning å stå foran, og det var veldig beste minnet for deg. And where did you come from? Zambia. Zambia? I'm from Russia. Good. Palestine! Russia! Norway! Norway, good. Japan! South Africa! Madagascar! Kenya! Kenya! Sri Lanka! Det viktigste jeg har opplevd på Tete er å få reise sammen med gruppen fra Bjørgvin og få møte mange nye mennesker fra hele Norge. Tro, håp, kjærlighet. Jeg har på en måte fått bekjent med mange flere kristne folk, og det er veldig kjekt å få et kristent miljø, synes jeg. Vi er på Tete-torget. Vi har teatersport, andakt, dans, drama, låtskrivning, seminar, filmseminar, bandseminar, lyd og bilde. Og kanskje den feteste aktiviteten av alle er slakk line. 5 meter opp i lufta. Sola skinner, og det er deilig å være. Sykt bra, sykt bra vær, godt og varmt. I Tetekirka så har vi gudstjeneste, nattdagsgudstjeneste, alle dagene, alle torgedagene, 13:30. Og hvis du har lyst til å komme og prate med noen, snakke med noen om noe som er fint, eller noe som kanskje ikke er så fint, så kan du komme og prate med oss her. Har dere forstått reglene? Ja? Klar, ferdig, date! Hei, jeg heter Håvard. God morgen. Hei, hei. Vi har bare hatt et venneforhold, men vi prøver å utvikle det litt mer. Du, vi har ikke begynt, da. Vi har ikke begynt. Hvor er du fra? Jeg er Haugesund. Haugesund, du også? Er du venninne hennes? Haugesund. Det går greit. Det er veldig stressende når det går så fort. Men vellykka. Bra stand. Hvor er vi nå? Akkurat nå er jeg på fastland og koser oss. Og været er fantastisk. Og kongebra vær. Skikkelig bra. For i dag til så pøker vi trenger. Trenger solkrem. Ja. Vi trodde det skulle bli så dårlig vær. Jeg vet det. Når vi stod opp så var det skyer over hele himmelen. Og nå er det dritbra. Norges KKKKM sin store ungdomsfestival. Her er det moro, fellesskap, kristen forkynnelse og globalt engasjement. Jeg har en på hånda fra Praha. Det er YMCA-logo. Og så har jeg et kors selvfølgelig, og når jeg ber så blir det veldig fint sammen. Vi snakker om politikk, ja. Ja, i går så sendte vi en SMS til Stoltenberg. Her i dag så skal vi halvere fattigdommen. Nei, det er ikke bra nok. Vi skal utrydde fattigdommen, og den meldingen har Jens Stoltenberg nå fått. Hold opp, er dere klare? 3, 2, 1! Skal du gå sånn hele veien? Ja! Hva er grunnen til at dere løper i globalløp? Fordi vi står på fattigdommen, det er helt forferdelig! I believe I can, I believe you can.
viktigste ungdom tar hjem fra Tete, det er at de er verdifulle, at de er elsket av Gud, og at de lever i en verden som vi har et felles ansvar for å ta vare på. Jeg håper det ble 9, hvertfall. Rekker jeg en runde til? Har jeg? Ok, ha det. Ikke drikk rettferdig cola! Det bare tull! Hei, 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 Clara! Se av! I dag så er vi ute på TT-torget på Gjøvik gård og leter etter kule ting vi kan ha med på god ettermiddag. Kunne dere tenkt dere å vært med på god ettermiddag? God ettermiddag til alle der ute. Håper at du har det bra. Men først, er dere klare for å danse litt? Ja! Ok, finn fram skjerfer og opp og stå! Det til alle de som har vært på lag TT, tusen takk. Det helt fantastisk bra show i Fjellhallen, og fantastisk musikk og kjempebra stemning. Og det er veldig, veldig bra. Tusen takk. Og jeg vil bare si til alle dere som ikke har vært med på TT enda, at det er nesten umulig å beskrive hvor artig vi har det. Vi må nesten oppleve det selv. Det er et minne for livet, og det er helt supert.